Velkommen til dette webinaret om persontilpasset behandling av betennelsessykdommer med fokus på monitorering av legemiddelnivå og antilegemiddelantistoffer. Mitt navn er Marte Kirkesæter Bruun, og jeg er lege og forsker ved Rheumatologisk avdeling og Remedy-senteret ved Diakonhjemmet sykehus. Jeg kommer til å begynne med å gi en kort bakgrunn om betennelsessykdommer, eller immunmedierte inflammatoriske sykdommer, og den gruppen medikamenter som kalles for TNF-hemmere. Så vil jeg introdusere dere for begrepet immunogenisitet og terapeutisk legemiddelmonitorering. Og videre vil jeg presentere resultater fra Nordrum-studiene og avslutte med konklusjon og kliniske implikasjoner av disse resultatene. Betennelsessykdommer eller immunmedierte inflammatoriske sykdommer med affeksjon av ledd, tarm og hud er vanlige sykdommer som affiserer rundt 3% av den generelle befolkningen. Jeg har hatt fokus på disse tilstandene i forskningen min, rheumatoid artritt, spondyloartritt, psoriasis artritt, ulcerøs kolitt, Crohns sykdom og psoriasis. Ubehandlet kan disse sykdommene føre til organskade, redusert funksjon og redusert livskvalitet. Mange av de samme behandlingsprinsippene gjelder for disse sykdommene, og immunsupprimerende behandling er en viktig del av behandlingen. Tumornekrosefaktor, eller TNF-hemmere, er en gruppe medisiner som er mye brukt. Disse medisinene sies å ha revolusjonert behandlingen av immunmedierte inflammatoriske sykdommer, men en betydelig andel av pasientene responderer ikke adekvat eller taper effekt av behandlingen over tid. Uforutsigbare sykdomsoppbluss har stor betydning for pasientenes livskvalitet og kan forårsake organskade. For TNF-hemmere så er det stor variasjon i serumkonsentrasjon hos pasienter som får samme standarddosen. Og dette illustreres fint i denne figuren, som viser konsentrasjonen av TNF-hemmeren adalimumab oppover y-aksen. Hver prikk her representerer en pasient. Og vi ser at pasienter som da får samme standarddosen, har alt fra ikke målbart nivå av medikament til svært høye nivåer av medikament i blod. Og hvis det er sånn at det trengs å ha en konsentrasjon på minst 5 for å ha god respons, så ser vi da at det er en god del av pasientene som ikke har høye nok konsentrasjoner og antageligvis ikke har god nok respons. Videre så ser vi at det også er mange pasienter som har svært høye konsentrasjoner, og antageligvis kunne ha redusert sin dose uten at det ville gått utover behandlingseffekt, men det kunne vært økonomisk gunstig. Og de røde prikkene nederst i figuren her, det representerer pasienter som har utviklet antilegemiddelantistoffer. Så immunogenisitet er antatt å være en viktig årsak til tap av respons på TNF-hemmerbehandling. TNF-hemmere er store, komplekse, allogene eller fremmede molekyler som har evne til å trigge en immunrespons hos pasienten. Og dette er det som omtales som immunogenisitet og fører til dannelse av antilegemiddelantistoffer. Jeg kommer til å bruke den engelske forkortelsen anti-drug antibodies, som da blir ADAB. Og dette med immunogenisitet gjelder særlig for TNF-hemmeren infliximab, fordi den har en del av aminosyre, fordi at en del av aminosyresekvensen er murin, eller stammer fra mus. Og prosessen som fører til dannelse av antilegemiddelantistoffer, den er forenklet illustrert her. Vi ser først i bildet infliximab i gult, som tas opp av en antigenpresenterende celle. Deles opp i små peptider som vises frem på HLA klasse 2-molekyler til T-celler.
Og T-cellene kan gjenkjenne og bli aktivert av disse HLA-peptidkompleksene, og kan da initiere en immunrespons som fører til dannelse av ADAB fra B-celler. Og ADAB binder seg til da, legemiddelet. Litt mer detaljer om ADAB. ADAB kan være nøytraliserende, som illustrert på det bildet her, hvor ADAB binder seg til det antigenbindende setet på TNF-femmeren. Og det vil direkte påvirke TNF-femmerens evne til å binde til målet, som er det proinflammatoriske signalmolekylet TNF-alfa. Og ADAB kan også være ikke-nøytraliserende, som vist på dette bildet, hvor ADAB binder til TNF-femmeren uten å blokkere det antigenbindende setet. Og ikke-nøytraliserende ADAB, de kan da danne komplekser med TNF-femmeren, og i teorien føre til økt clearance. Men det er disse nøytraliserende ADAB som er antatt å ha størst klinisk betydning. Så ADAB fører altså til nøytralisering av legemiddelet og til økt clearance på grunn av dannelse av immunkomplekser. Og denne figuren her viser da tre scenarioer. Til venstre i bildet så har vi først høy konsentrasjon av TNF-femmer uten noe dannelse av ADAB, den ideelle situasjonen. Videre så ser vi den stiplede linjen som illustrerer noe ADAB-dannelse. ADAB vil da binde seg til TNF-femmeren, og konsentrasjonen av fritt sirkulerende TNF-femmer vil falle. Etter hvert, hvis produksjonen av ADAB fortsetter å øke, så vil man også få fritt sirkulerende ADAB, fordi at all TNF-femmeren er bundet opp. Så nøytralisering av legemiddelet og lave legemiddelkonsentrasjoner kan føre til behandlingssvikt. Og ADAB har også blitt koblet til uønskede hendelser som infusjonsreaksjoner. Det finnes ulike metoder for å analysere ADAB, og de sier sjelden sammenlignbare resultater. Det viktigste er kanskje om analysemetoden måler bare nøytraliserende ADAB, eller om ikke-nøytraliserende ADAB også måles. De fleste analysemetodene er også såkalt drug-sensitive. Drug-sensitive analysemetoder påvirkes av tilstedeværelse av medikament i prøven. Og i det scenarioet i midten av figuren her, hvor vi har noe ADAB som binder seg til TNF-femmeren, så vil vi måle lavere konsentrasjon av TNF-femmeren, med mindre man har økt dosen selvfølgelig. Men vi vil ikke oppdage ADAB før vi er bort på høyresiden, hvor man også har fritt sirkulerende ADAB, hvis man bruker da en såkalt drug-sensitive målemetode. Og så har man også drug-tolerant målemetoder. Og disse målemetodene kan oppdage ADAB tidligere, men de er mer komplisert å bruke fordi at man må få disse immunkompleksene fra hverandre først. Og den kliniske relevansen av å oppdage ADAB tidlig når det er i lav konsentrasjon og bare målbart med drug-tolerant assays, den er usikker. De fleste avdelingene her til lands sender blodprøver for analyse av legemiddelkonsentrasjon og ADAB til Radiumhospitalet. Og målemetoden deres er drug-sensitive, som da betyr at ikke de kan oppdage ADAB dersom det er mye fritt sirkulerende medikament til stede. Og de måler bare et ADAB dersom konsentrasjonen av infliximab er under 1 mg per liter. Så veldig lav. Og dette har betydning for hvordan man skal tolke resultatene. For eksempel hos en pasient som har målbart medikament, men hvor konsentrasjonen faller uten at man har noen annen god grunn til det, så kan man tenke seg at det begynner å danne seg ADAB, som enda ikke er målbart i prøven.
På den andre side, hvis man faktisk oppdager ADAB hos en pasient, så betyr det at mesteparten av legemiddelet er bundet til ADAB, og pasienten ikke har noe aktivt legemiddel igjen i blodet. Terapeutisk legemiddelmonitorering, eller TDM i kort form, går ut på å ta prøver av medikamentkonsentrasjon og ADAB og gjøre behandlingsbeslutninger basert på dette. Ved proaktiv TDM så tar man regelmessige målinger av seromedikament og ADAB, uavhengig av hvordan det går med pasienten. Og tanken er at man skal prøve å holde medikamentkonsentrasjonen innenfor et terapeutisk vindu til enhver tid, og oppdage ADAB tidlig, for å forhindre behandlingssvikt og uønskede hendelser relatert til ADAB. Og så har vi reaktiv TDM, og da måler man serumnivå og ADAB i respons til en eller annen klinisk situasjon, typisk hos en pasient som har mistet effekt av behandlingen. Og da er målet å få mer informasjon om årsaken til behandlingssvikt hos denne pasienten, og velge behandlingsstrategi ut fra det. For eksempel hvis pasientene har lavt medikamentnivå, så kan man forsøke å øke dosen. Og hvis pasienten har lavt medikamentnivå og også har utviklet et høyt nivå av ADAB, så vil man kanskje heller prøve å bytte til en annen behandling. Så sånn overordnet så har man en proaktiv TDM, da vil man forsøke å forebygge behandlingssvikt, mens ved reaktiv TDM så vil man finne årsaken til behandlingssvikt som allerede har funnet sted. Så det var litt bakgrunn om TNF-hemmere, antilegemiddelantistoffer og terapeutisk legemiddelmonitorering. Og jeg vil nå presentere resultater fra Nordrum-studiene. Så Nordrum, eller The Norwegian Drug Monitoring Trials, var da to randomiserte, kontrollerte studier som inkluderte pasienter med inflammatorisk leddsykdom, inflammatorisk tarmsykdom eller psoriasis på infliximab-behandling. Og studien ble utført ved 21 norske sykehus. Studien gikk ut på å sammenligne effekten av proaktiv terapeutisk legemiddelmonitorering, TDM, med standard infliximab-behandling uten kunnskap om serummedikamentnivå. Og infliximab er da, som jeg sa tidligere, den TNF-hemmeren som er mest immunogen og oftest trigger en immunrespons med ADAB hos pasientene. I Nordrum A så vi på effekten av TDM i oppstartsfasen av behandlingen, altså de 30 første ukene. Og i Nordrum B så vi på effekten av TDM i vedlikeholdsfasen, altså etter de 30 første ukene. Og så var det 253 av pasientene i Nordrum B som også deltok i Nordrum A. Infliximab-behandlingen ble justert basert på klinisk skjønn i standardbehandlingsgruppen, og med justeringer basert på en TDM-algoritme i intervensjonsgruppen, eller TDM-gruppen. Og i TDM-gruppen så ble justeringene da gjort for å oppnå medikamentkonsentrasjon innenfor det terapeutiske vinduet, som er markert her i grønn. Hvis pasienten utviklet et såkalt klinisk signifikant nivå av ADAB, så var anbefalingen å bytte til en annen behandling. Blodprøvene ble tatt rett før neste infusjon, altså når konsentrasjonen av legemiddelet er på det laveste. Og legemiddelkonsentrasjon og ADAB ble undersøkt på Radiumhospitalet, da ved hjelp av en drug-sensitive målemetode. Og sykdomsaktivitet ble registrert ved hver infusjon. Totalt var det 615 pasienter med i studien. Cirka 60% hadde en inflammatorisk leddsykdom. 30% hadde inflammatorisk tarmsykdom. Og 7% hadde hudpsoriasis.
Og så var det ca. 50% som brukte immunsupprimerende komedikasjon. I reumatoid artritt-gruppen så var det mer enn 90% som hadde immunsupprimerende komedikasjon. Så først hovedresultatene fra disse Nordrum-studiene. Nordrum A, da så vi på effekten av proaktiv TDM i oppstartsfasen av infliximab-behandling. 411 pasienter ble randomisert. Og så ser vi at det var ca. 50% av pasientene i begge gruppene som oppnådde det primære utfallsmålet, som var remisjon ved uke 30. Og det var da ingen signifikant forskjell mellom de to behandlingsgruppene. Og vi ser i dette plottet her at det gjaldt egentlig for hver. Det var gjennomgående for hver av disse diagnosegruppene også. Vi så imidlertid at i en undergruppe av pasientene, de pasientene som utviklet antilegemiddelantistoffer, så gikk det bedre med pasientene som var i TDM-gruppen, sammenlignet med pasientene i standardbehandlingen, av handlingsgruppen. Så i TDM-gruppen så var det 56% som oppnådde remisjon, sammenlignet med 35% av pasientene i standardbehandlingsgruppen. Oi. Så til Nordrum B, hvor vi så på effekten av proaktiv TDM i vedlikeholdsfasen av infliximab-behandlingen. Da var det 458 pasienter som ble randomisert og fulgt i 52 uker. Det primære utfallsmålet, som var sykdomskontroll uten sykdomsforverring, ble oppnådd hos 74% av pasientene i TDM-gruppen og 56% av pasientene i kontrollgruppen. Så det utgjorde da en forskjell på nesten 20% i favør av TDM, som vi ser her. Og vi ser også at dette var gjennomgående i hver av diagnosegruppene, med signifikante resultater for de to øverste gruppene som hadde flest inkluderte pasienter, spondyloartritt og ulcerøs kolitt. Og denne figuren her viser fint hvordan flere pasienter i kontrollgruppen, den blå linjen, opplevde sykdomsforverring sammenlignet med pasienter i TDM-gruppen, den gule linjen. Og vi ser at forskjellen ser ut til å øke gjennom de 52 ukene pasientene ble fulgt. Så proaktiv TDM var mer effektiv enn standardbehandling i å opprettholde sykdomskontroll hos pasienter på infliximab i vedlikeholdsfasen. I oppstartsfasen av infliximab-behandling så vi imidlertid ikke at proaktiv TDM ga bedre utfall generelt. Og de ulike resultatene vi så for effekten av TDM i induksjonsfasen og i vedlikeholdsfasen kan sannsynligvis være relatert til ulike mekanismer for behandlingssvikt i de to fasene. Under vedlikeholdsbehandling er lave medikamentnivåer en viktig årsak for behandlingssvikt og utvikling av ADAM, mens de høye dosene som gis i induksjonsfasen muligens reduserer effekten av TDM i denne fasen av behandlingen. Så de to Nordrum-studiene motsier ikke hverandre, men utfyller hverandre og gir oss et bilde av effekten av TDM gjennom hele behandlingsforløpet. Her i Norge så er vi så heldige at disse legemiddelanalysene ikke koster så veldig mye. Mens i mange andre land så brukes det kommersielle testmetoder som kan være veldig dyre. Så det å kunne identifisere en undergruppe som kan ha særlige effekter til dem, kan være nyttig. Og i Nordrum A-studien, som ikke viste noen effekter til dem generelt i studiepopulasjonen, så vi nettopp at blant pasienter med ADAB så gikk det bedre med de som var i TDM-gruppen sammenlignet med standardbehandlingsgruppen. Og vi fant at ADAB var vanlig. Det ble oppdaget hos ca. 1/4 av pasientene i den samlede Nordrum-populasjonen.
Så vi har sett litt mer på disse pasientene som utviklet ADAPT. I tråd med tidligere forskning så fant vi at pasienter med ADAPT hadde dårligere kliniske utfall enn pasienter uten ADAPT. Og her ser vi pasienter med ADAPT i rødt og pasienter uten ADAPT i blått. Og vi ser hvordan en høyere andel kom i remisjon ved uke 30 blant de som var i blant de som ikke hadde ADAPT sammenlignet med de som hadde ADAPT i rødt. Og videre så ser det ut som at den undergruppen av pasienter med ADAPT i rødt så gikk det bedre med de som var i TDM-gruppen sammenlignet med de som var i standardbehandlingsgruppen. Og det blir da den røde stiplede da. Og her har vi et såkalt Nelson-Aulen-plott for kumulativ hazard. Og da har vi at stigningen på kurven er hazardraten, eller risikoen. Og pasienter med ADAPT, igjen i rødt, hadde dobbelt så høy risiko for å ha en sykdomsforverring enn pasienter uten ADAPT, i blått. Og TDM bedret utfallene for både ADAPT-positive og negative, så det er de røde og blå solide linjene, sammenlignet med de stiplede linjene, som var pasienter som ikke mottok TDM. Og risikoen for infusjonsreaksjoner var kraftig økt hos de med ADAPT, igjen i rødt. Og infusjonsreaksjoner forekom hovedsakelig hos ADAPT-positive som ikke var i TDM-gruppen, altså den røde stiplede linjen. Og vi ser her også at de fleste infusjonsreaksjonene forekom i oppstartsfasen av infliximab-behandlingen, selv om pasientene også kunne utvikle ADA på senere tidspunkt. Og risikoen for å seponere infliximab var høyere hos pasienter med ADAPT, igjen i rødt, sammenlignet med ADAPT-negative pasienter, igjen i blått. Og i tråd med behandlingsalgoritmen som anbefalte at infliximab skulle seponeres ved klinisk signifikante nivåer ADAPT, så ser vi at ADAPT-positive pasienter i TDM-gruppen oftere seponerte behandlingen, så den røde solide linjen øverst. Og det kan tyde på at proaktiv TDM gjorde at pasienter med ADAPT fikk bytte til annen effektiv behandling før de hadde en sykdomsforverring eller en infusjonsreaksjon. Så for å oppsummere, det går dårligere med pasienter som utvikler ADAPT, og pasienter med ADAPT har nytte av proaktiv TDM, både i oppstartsfasen og i vedlikeholdsfasen av behandlingen. Så proaktiv TDM kan derfor være særlig nyttig hos pasienter med økt risiko for å utvikle ADAPT. Så vi undersøkte derfor risikofaktorer for å utvikle antilegemiddelantistoffer. Og vi identifiserte flere risikofaktorer for ADAPT. Vi fant at høyere sykdomsaktivitet, røyking og behandlingspauser på mer enn 11 uker, alle økte risikoen for å utvikle ADAPT. Mens vi fant at bruk av immunsupprimerende komedikasjon, høyere infliximab-konsentrasjon og høyere infliximab-doser, alle beskyttet mot å utvikle ADAPT. Og så fant vi også forskjeller i risikoen for å utvikle ADAPT for de ulike diagnosegruppene. Så vi fant at pasienter med reumatoid artritt, den mørkblå linjen her, hadde økt risiko sammenlignet med de andre diagnosegruppene, mens pasienter med spondyloartritt, den rosa nederste linjen her, hadde lavere risiko sammenlignet med de andre diagnosegruppene. Videre så undersøkte vi genetisk predisposisjon for antilegemiddelantistoffdannelse. Jeg viste dere en lignende illustrasjon tidligere av den immunologiske prosessen som fører til ADAPT. Vi hadde den antigenpresenterende cellen som presenterer peptider fra infliximab på HLA klasse 2-molekyler til T-celler.
Hvert individ har et sett av disse HLA-molekylene, og det er stor variasjon i av hvilke HLA-molekyler hvert individ i befolkningen har. Og ulike HLA-molekyler har ulike egenskaper og kan binde sterkt, svagt eller ikke i det hele tatt til peptider fra ulike antigener. Så når det gjelder bindingen til peptider fra infliximab, så fant vi at det var et HLA-molekyl som kalles HLA-DQ2, som hadde evne til å binde sterkt til peptider fra infliximab. Og T-celler kan derfor kjenne igjen og bli aktivert av peptider fra infliximab hos pasienter som har denne HLA-varianten. Og risikoen for å utvikle ADAB var 3 ganger så høy for individer som hadde HLA-DQ2. Og dette er illustrert ved denne overlevelseskurven, som viser andelen med ADAB til enhver tid bortover på x-aksen. Andelen vises jo på y-aksen, men med tid på x-aksen. Og vi ser at pasientene som hadde HLA-DQ2 utviklet ADAB oftere, det var da den røde linjen, sammenlignet med pasienter uten den HLA-varianten i blått. Så da er jeg kommet til siste del av denne presentasjonen. Konklusjon og kliniske implikasjoner av disse resultatene. Nøytraliserende ADAB, målt ved hjelp av en drug-sensitiv målemetode, var vanlig og relatert til dårligere kliniske utfallsmål. Og proaktiv TDM bedret utfall i form av å unngå sykdomsforverringer i vedlikeholdsfasen av behandlingen, og kan derfor være nyttig hos alle pasienter som mottar infliximab etter den initielle induksjonsfasen. Proaktiv TDM kan imidlertid være spesielt viktig for pasienter med økt risiko for å utvikle ADAB, slik som pasienter med reumatoid artritt og HLA-DQ2. Og denne pasientgruppen har økt risiko for dårligere kliniske utfallsmål både ved oppstartsfasen og i vedlikeholdsfasen av infliximab-behandling. Og det å oppdage ADAB tidligere kan gjøre det enklere å ta behandlingsbeslutninger, for eksempel å bytte til annen effektiv behandling hos pasienter med ADAB i høyt nivå, før pasienten får en sykdomsforverring eller en infusjonsreaksjon. Og det å sikre høye nok doser, bruke immunsupprimerende komedikasjon og å unngå behandlingspauser på mer enn 11 uker, i tillegg til å sikre tilstrekkelig høy serumkonsentrasjon ved hjelp av proaktiv TDM, kan også brukes for å forebygge dannelse av ADAB. Og hos pasienter med risikofaktorer for å utvikle ADAB, hvor disse behandlingsstrategiene ikke er gjennomførbare, så kan det å velge en mindre immunogen TNF-hemmer eller en annen biologisk medisin være et bedre valg. Så da har jeg vært gjennom det jeg tenkte å snakke om i dag. Avslutningsvis så vil jeg takke alle som har bidratt til disse resultatene. Særlig Silje Syversen, som har vært prosjektleder for Nordrum-studiene, og resten av mine flinke veiledere og medforfattere. Jeg vil også takke alle de andre som har bidratt til gjennomføringen av Nordrum-studiene rundt om i landet. Så tusen takk for oppmerksomheten.